Jo, De lyse fallenes tas med 4-5 år tilbake i tid. Da vi spilte inn minus til pluss. Hvordan var det å fortelle historien sin på TV? Jeg synes det var ganske spennende og kjekt, for da kan andre folk som har kanskje andre problemer eller generelt se at det går. Det funker. Bare du prøver å gjøre en innsats selv. Så nei, det var bare fint. Du var ganske åpen. Ja, jeg har vært veldig naken på det jeg har sagt, for det er jo meg. Men jeg har ikke så mye å skjule, så hvis jeg kan hjelpe til, så er jo det et pluss. Nå skal vi se episoden om igjen. Hvordan blir det, tror du? Det blir kjekt. Spennende. Men nei, veldig spent. Jeg merket jo det til eldre jeg ble da, at her er det noe. Altså, jeg vet ikke, jeg sliter litt med å skrive og lese, men det kunne, altså, hvem gjør ikke det på en barneskole, liksom? Men jeg merket jo det var noe annet med meg. Det tok flere år før June-Lise skjønte hva som var galt. Og kanskje var det ikke noe galt. June-Lise ble bare født med en ekstra motor, med en ståpåvilje og en kreativitet som kan ta pusten fra deg. Og på skolen gjorde han nettopp det. Tok pusten både fra den viltre jentungen og omgivelsene. Jeg var for mest av hyperaktiv, sprang vel rundt der hver friminutt. Det var det meste jeg gjorde, det var å være aktiv. Skole var vel ikke det jeg var interessert i. Det var mer bruker uteplassen. Så fristet meg. Hvordan kjentes det i kroppen når du måtte sitte inne? Nei, det var maur. Maur i rumpa. Det var antennene oppe for alt annet enn det læreren sa, tror jeg. Hvordan var det å være June-Lise generelt på den tiden, når du var liten? Travelt. Det var vanskelig til tider, for jeg forstod ikke helt selv hvorfor jeg ikke kunne være sånn som de andre og sitte i ro, for eksempel. Men det har vært litt sånn vanskelig skolegang. Hva var det som var det vanskeligste? Å bli forstått, tror jeg, og det å følge med. At det var litt vanskeligere for meg å gå på en skole, eller ja, stå opp om morgenen, enn det var sikkert for noen andre. Og det var virkelig ikke lett for June-Lise. Det skulle enda gå mange år før brikkene falt på plass, og hun fikk diagnosen ADHD. Og med en manisk-depressiv mamma ble dagene uforutsigbare. Jeg har jo hatt en liten tøff oppvekst, det har jeg jo. Men altså, sånn at det må du lære deg å leve med. Altså, ting er tøft, men du klarer på en måte å vinne over det. Det å sitte alene med en lærer i et lite rom for ekstraundervisning trenger ikke bety at du blir sett. Men i 5. klasse skjedde det noe. June-Lise fikk ny lærer. Hun så meg for den jeg var. Hun godtok at jeg var kanskje litt rastløs. Jeg gikk kanskje ut av timene når jeg ikke skulle gå ut. Altså, det var greit. Så, ja. Hvor mye betyr det å bli sett og godtatt for den en er? Det betyr jo alt, for det er der du starter jo å bygge selvtilliten med å bli sitt. Da June-Lise var 10 år, så ble du læreren hennes. Hvem var det du så da, når du så June-Lise? Da så jeg en jente som var full av energi, og hadde stort behov for å bli sett av oss voksne, og som
som virkelig ønsker å være en flinke og pliktoppfyllende skolejente. Barneskolen ble alltid alt en ganske god opplevelse. Men med ungdomsskolen kom usikkerheten tilbake for fullt. Jeg gruet meg jo, for jeg visste jo at jeg var dårlig. Altså, jeg lurte på hvordan det kom til å bli. Men det gikk jo fint, åttende for så vidt. Det gikk jo bra. Altså, niende datt jeg jo helt av. Altså, for motivasjonen var der ikke. Altså, jeg klinsjet ikke med lærerne. Det var liksom, ja. Det gikk rett ned, rett og slett. Junelise kom på videregående med sekken full av nederlag. Jeg hadde vel egentlig ingenting, tror jeg. Forhåpninger, altså ventninger. Men alle norske elever har lovfestet rett til 3 års videregående opplæring, så en kan komme med nesten blanke ark. For Junelise fikk veien nå lov til å bli til mens hun gikk. 2 år på TIP, teknikk og industriell produksjon, og så over på utvidet praksis i helse og oppvekst. Jeg så en ungdom som kanskje var på jakt etter sin identitet. Og hun var 15 år når jeg traff henne, og gikk svartkledd, alltid med hua og sånn. Men jeg så jo en fin jente. Hun gjemte seg. Ja. Alltid med hua, kunne ikke ta den hua av seg. Vi er heldige som har sluppet inn til deg. Ja, sant det. Ja. Jeg vet ikke helt deg. Mette har jo vært ekstrem hjelp, i hvert fall på videregående. Hun har jo mer eller mindre fått meg opp av sengen, alt i og for seg. Og hun har jo vært en stor hjelp, når, eller støtte, kall det hva du vil, når det kom til privat og skole. Hvis hun på en måte var litt nedføre, så var det jo da også å få muligheten til å ta henne en tegn. Ta henne med meg ut. Fant på litt andre ting hvis hun var nede. Hvis hun var klar for å jobbe med prosjekter på verksted eller andre ting som vi holdt på med. For teori så var vi jo i klasserommet og sånt. Og hvis hun hadde behov for noe annet, så fikk vi ofte muligheten til det. Så vi har gått mange turer. Vi har gjort litt egne prosjekter for å bygge relasjon. Og det er jo veldig viktig at hun føler seg trygge og har et ønske om å komme på skolen. For det har de jo ofte hvis de har en god relasjon. Jeg har jo aldri likt skolene og sånn som det. Men hun fikk på en måte det til å bli en positiv ting. Det å komme på skolen og se at hvis du gjør de tingene og de tingene, så vil du få en liten belønning i slutten. Og det er jo det jeg har fått. Det er jo en utdannelse, liksom. Når du holder deg innenfor strekene, vet du. Husker du det? Ja. Det gjør du. Det sier jeg til deg hele tiden, tror jeg. Masig om det. Ja. Så må vi ta en annen farge nå, så må vi begynne på rød. Hva er det for noe kass? Form er det? Er det en firkant? Er det det? Skal den være rød? Hvor er det firkanter her da? Den er ja. Flott! Nå har jeg fått jobb. Og det er jeg veldig happy med. Det hadde jeg aldri trodd. Og i hvert fall ikke på en skole. Og på en ungdomsskole. Det. Men jeg er glad for det da. For da kan jeg være der for de andre. Bare en av de som har hjulpet meg, alt jeg kan si. Så det er jo det som er målet mitt. Det er å hjelpe andre. Husker du hvor han sto? Han er han prinsen. Han var stygg også, var han ikke det? Du er for frisken og litt sånn utradisjonell i stilen. Hva sier elevene dine om det? Oi, der sier de mye. Men det er bare positivt. Det er at jeg er kul. Og, altså har jeg jo tatueringer, som sagt. Så det er liksom det som kommer frem. Tatueringer, håret mitt, stilen min. At jeg skiller meg ganske mye ut. Supert. Har du en drøm? Nei, vet du hva? Jeg tror drøm for meg, det er... Det har jeg nå på en måte. Jeg trenger ikke å drømme, for jeg lever det jeg lever nå. Du er det? Ja, jeg er det. Har du kontroll nå? Ja. Ja. Til en viss grad, ja. Det du kan ha kontroll på? Ja, det jeg har lov til å ha kontroll på, har jeg kontroll på. Ja, ja. Ja.
Får du mulighet til å investere så mye i en elev, så får du mye igjen. Jeg kan vel kalle henne dotter nummer tre. Det kan jeg. For hun traff meg jo i hjertet ganske tidlig. Og jeg har jo en dotter faktisk som er bare 5 måneder yngre enn Junelise. Så jeg tok henne vel til meg. Jeg hadde vel lyst til å ta henne med meg hjemme av og til. Jeg er stolt, men på samme tid så vet jeg også at hun har vært gjennom et langt løp. Det har vært krevende for henne. Men nå på en måte treffer jeg en voksen person som også er stolt av seg selv. Junelise, hun når der hun vil. Hvis Junelise vil noe, så får hun det til. Men hun må ville. Jeg klarte det. Og klarer jeg det, så klarer alle det. Jeg er en person som vil mest mulig for alle andre. Og er veldig positiv til å prøve nye ting. Og er veldig aktiv når det kommer til det. Og ja, jeg vet på en måte hva målet er nå. Og jeg tror jeg har nådd litt av det. Voodoo, my blood is living. Blood takes me chilling. Jimmy got soul in my mimic. It's not quite right, you must be a cynic. Sign on the walls, I was grinning. Coming to my time, come see me. Junelise, nå er du blitt 28 år. Hva skjedde? Hva skjedde med deg etter episoden? Hvor gikk du? Nei, jeg fikk fast jobb i Sola kommune. Jobber der ennå. Tok fagbrevet. Fikk en sånn liten spark av den ene lederen der og sa at nå må du bare hive deg i det. Og da gjorde jeg det og fikk mye hjelp til å ta det brevet der. Så nå tror jeg har alle papirene. Nå har jeg både lappen og fagbrev. Hva har det gjort med deg? Nei, jeg har vokst mye på det. Lappen, det var nummer én. Fagbrevet hadde jeg aldri sett for meg. Men nå har jeg liksom, nå har jeg alt i boksen. Jeg er veldig fornøyd med det. Så du det når vi traff deg sist, at dette lå foran deg? Nei. Nei, da var jeg jo kjempefornøyd med bare jeg hadde blitt ferdig jeg med det jeg skulle. Men nå har jeg på en måte satt et sånn punktum. Nå er jeg fagarbeider. Fra minus til pluss heter serien. Gikk du rett ut i pluss, eller har livet bydd på overraskelser etterpå? Masse overraskelser. Men absolutt, det går jo pluss. Det gjør det. Men det har jo vært opp og ned. Det har det jo. Du er åpen ennå? Det er jeg veldig. Hva har vært mest utfordrende? Det å være åpen på jobben min. Ikke at det skal være et problem. Men altså, du er jo litt annerledes. Jeg har en liten ekstra motor. Men det har hjulpet meg veldig mye å være åpen med både kolleger og de sjefene jeg har hatt. Og, ja. Hvordan er det å være Junelise med ekstra motor i dag? Nei, det funker veldig bra. Det gjør det. Jeg tror det er den lille gnisten jeg har hos jeg jobb. Altså, det med jobb og sånn. Det hjelper meg å forstå litt mer. Og, ja. Klarer du å se at det faktisk kanskje er en liten gave, et lite pluss i livet ditt? Ja, absolutt. Jeg har ikke sett på diagnosen min sånn ADHD som noe negativt. Jeg har tenkt at ok, nå må jeg bruke det. Og det gjør jeg jo hver dag. Hva tilbakemeldinger fikk du når du fortalte historien din? Det var bare positivt. Det var både det å være skjeve og det å være en person med diagnose. Altså, det har bare vært pluss. De har kommet bort meg og sagt at de er veldig takknemlige for at noen så unge og fra den plassen jeg er fra at de kommer ut. Hjelper de med andre tanker, kanskje. Ja. Mens vi snakker, så er det noen som er yngre enn deg som kanskje er omtrent der du var. Hva tenker du, og hva vil du sagt til deg? Jeg tenker at prøv å stå i det du kan. Snakk med voksne. Hvis det er en jobb eller hvis det er skole, så prøv å finne noen som du på en måte kan snakke med. Om det så er at du
ikke liker skolen eller at det vondt å stå opp. Men bare snakk med noen. Det hjelper. Jeg har noen fantastiske kolleger på jobben min. Og det en som stikker veldig ut og kan godt være mett i av og til. Og hun har hjulpet veldig mye. Men da må jeg også selv være åpen. Så, og har jo en sønn som har samme diagnose, så det har sikkert, klikket litt der, ja. Men det veldig viktig å være åpen. Snakk. Ser du at du er og kan være en mettig for noen andre? Jeg håper jeg kan det, men jeg har noen snev. Det ser jeg. Jeg klarer å se det litt selv, og at ja, jeg kan være en liten mettig jeg også, hvis jeg bruker det. Og hvis du ikke husker mettig fra episoden, så er det hun som kom inn i livet ditt som en positiv overraskelse fra siden. Ja, det er det. Og sånn er livet. Sånn er livet.